Og hva vi skal ha oppi her? Ja, det har vi ikke bestemt oss for ennå. Men det finner vi ut av. Ikke sant, Elsa? Da kan varmen komme, som spådd. Så får vi se om det blir noe grønnsaker her. God dag og velkommen til Linderlandet. Tenkte jeg skulle så litt i disse løkkassene mine. Nå det litt opphold, for det har regnet ganske masse. Da tenkte jeg at det kan være lurt å bare prøve å så litt nå. For det jo spådd pent vær igjen til uka, så da kan det være lurt å så før varmen kommer. Jeg har tatt med meg noe frø, og i den ene kassa har jeg lyst til å sette salat. Så begynner jeg med det. Salat og løk en veldig fin kombinasjon. Fordi salaten vokser raskt og dekker jorda godt, og det noe som kan hjelpe med å holde på fuktigheten rundt løken. Og samtidig så tar ikke løken så mye plass nedover jorda, så de konkurrerer lite med hverandre. Det en ekstra liten skadedyrkontroll også, fordi løkens sterke lukt forvirrer skadedyr og beskytter salaten. Så fakta, løk og salat kan dyrkes sammen uten stor konkurranse om ressurser. Så skal jeg ordne litt i hullet i hagen, fylle opp det litt grann. Ja, og her ute i hagen så fortsetter også det store hullet å forandre seg litt etter litt. Det fylles jo opp sakte da, men sikkert med kvist, hageavfall, jord og organisk materiale. Nå får vi fylt opp dette, så vi får begynt å sette den oppi her. Jeg fant en trestokk som var ganske tung. Se om jeg får den oppi. Nå jo regnet her, så det liksom å få gjort ting mellom slaga. Og hvis den for lang da, så kan vi ikke ta motorsag på den, tror jeg, for den jo full av jord og stein. Jeg skulle gjerne hatt den litt nærmere hjørnet her. Altså, nå tror jeg for tungt. Tungt for meg å løfte, kanskje, men ja, det gikk. Vi får se da. Går den akkurat da? Nei! Jo, bare lirke litt, så. Der. Oi. Det blir jo litt sånn ekstra tungpust når den forkjølet, men ting må gjøres uansett hvor tett man Da ser jeg det mangler litt papp der, så jeg lurer på om jeg skal finne en sekk. En sekk som vi har hønsemat i. Da får jeg gå og hente den, før jeg fortsetter å fylle opp. I neste kasse tenker jeg å prøve meg på purreløk. Jeg forsådde den et år, men jeg synes egentlig ikke det hjalp noe særlig. Så i år så tenkte jeg at jeg sår den direkte i kassa, så tar jeg sjansen på det. Og blir det ikke noe, så jo ikke det krise egentlig. Da kan jeg bare ta noe annet og så her. Jeg får fort svar om han har lyst til å spire eller ikke. Purreløk og vanlig løk passer også veldig godt sammen. De tilhører samme familie, men vokser litt forskjellig, og mange opplever at den sterke lukten fra løkplantene kan gjøre det vanskeligere for enkelte skadedyr å finne frem. Jeg har også tenkt å sette duk over disse kassene. Det kommer. Jeg skal ikke gjøre det i dag. Sånn, jeg bare tror jeg setter de frøene jeg har. Så det bare å håpe at noen av dem dukker opp. Da var det gjort. Så tetter vi over med litt tynt lag med jord. Så vi bare håper at småfuglene ikke kommer oppi her og tar alle frøene. Vi kan jo skjønne det, at det en fin, god fristelse da. Det sølete her også.
Da får jeg fortsette å finne noen trestokker jeg kan putte oppi her. Og på langsidene så har gårdsgutten skjært opp noen takplater for å hindre at ugraset skal gro inn fra sidene. Og så skal vi ordne noe på kortsiden også. Men i mellomtiden så bare begynner jeg å fylle opp litt. For det tar jo tid det også. Det ser kanskje fortsatt litt kaotisk ut akkurat nå, men det er jo ofte slik kjøkkenhageprosjekter starter. Er det ikke det? Først ser det ut som et problem, og så håper man at det etter hvert begynner å ligne en plan. Nå er dette ganske sprøtt, så går det an å bare plukke det for hånd. Kanskje jeg slipper å hente hagesaksa. I kasse nummer 3 så tenker jeg å ta salatløk. Den skal vel også egentlig forspire inne. Men jeg liker å leve litt farlig. Salatløk tar mindre plass, vokser raskt og fungerer fint mellom løken i kassa. Jeg har også forsådd noen av disse inne i drivhuset. Men der ser det ut til at vi har fått besøk av et eller annet. Om det er en mus eller rotte, det vet ikke jeg. Men for når jeg kommer inn der for å vanne, så har det vært litt rot i jorda. Og første gangen jeg var inne og så det, så visste jeg at jeg hadde hatt døra oppe, så en av hundene hadde vært der inne og hatt det gøy. Men ikke de siste gangene. Så jeg må, når jeg går inn der og ser etterpå, så skal jeg se om de har rotet til igjen. For det jeg har da sådd inne i drivhuset, i noen potter der, det vil kanskje ikke komme sånn som det skal. Men det får vi svar på etter hvert. Men jeg må også huske å sette opp en felle der inne. Så vi får sett om det er noe vi kan fange. For jeg har ikke lyst til at mus eller rotte skal drive og ødelegge for meg. De har jo hele naturen ellers de kan drive og kose seg med, og de trenger ikke å gå inn i mitt drivhus og ødelegge. Da sprer vi litt frø for det som er. Jeg synes det er bedre å heller så litt for mange enn for få. For hvis ikke alle begynner å spire, så har jeg jo i hvert fall sjanse for at det kommer noe. Og hvis alle spirer, så kan jeg bare tynne ut. Og ta bort de jeg ikke skal ha. Her er det bare å fortsette å fylle opp. Det er utrolig morsomt å følge utviklingen i dette hullet vårt. Det er fra et hull fullt av senegress og frustrasjon, og til noe som forhåpentligvis blir frodig, grønt og fullt av liv etter hvert her på Lindalandet. Da var det på tide med litt gammelt høy. Det er ikke store hullet egentlig, men det er utrolig mye som går oppi her. Så man trenger ganske mye rusk og rask for å fylle opp. Men så er det også veldig mye rusk og rask som man har liggende også, som bare er godt å bli kvitt. Så er det greit å tråkke det litt sånn godt ned. Da tenkte jeg å kjøre på litt hestmøkk. Så er det bare å skuffle i vei. Så var det kasse nummer 4. I denne kassen har jeg tenkt å sette rødbeter. Rødbeter er noe jeg bruker masse av hvert eneste år. Jeg har faktisk lagd et par videoer
som viser hvor fantastisk fin avling vi har hatt på det tidligere. Og hvordan du faktisk kan sylte rødbetene selv. Så da er det bare å ta en kikk på de videoene hvis du ønsker det. Da skal vi sette noen frø i kassen her. Løkens sterke duft, den forvirrer skadedyr, noe som gjør det vanskeligere for beteflue og andre insekter å finne fram til rødbetene. Rødbetene er egentlig veldig glad i å bli satt på ute i friland med en gang. Jeg har ikke hatt noen god erfaring med å foreså rødbeter, for det er vel egentlig ikke meningen at man skal gjøre det heller, så vidt jeg vet. Så jeg sår de direkte ut, og de også blir jo ganske store. Men her setter jeg det litt tettere, så kan jeg heller tynne ut hvis alle kommer. Rødbeter og løk er også en spennende kombinasjon. Rødbeten hjelper til med å dekke bakken litt etter hvert, mens løken strekker seg mer oppover. Det gir en fin utnyttelse av plassen i pallekarmene, noe som alltid er kjekt når man prøver å få mest mulig ut av en kjøkkenhage. Da har jeg fylt opp med hestemøkk, så da kan dette få stå litt og godgjøre seg før vi fyller på med jord. Men da er det i hvert fall klart til jord, og så skal gårdsgutten lage noen kanter til meg på endene. Og hva vi skal ha oppi her, ja, det har vi ikke bestemt oss for ennå. Men det finner vi ut av. Ikke sant, Elsa? Og så var det siste kasse. Kasse nummer 5. Har jeg tenkt å sette dill. Dill er jo også et krydder jeg bruker. Både til rødbetene og sylteagurk. Og så er det veldig godt å tørke dill og ha gjennom vinteren. For dill er jo veldig godt til fisk, for eksempel. Og hvis man lager, når jula nærmer seg, så kan man lage sennepsild. Og da er det også veldig godt å ha dill oppi der. Og så er det godt med dill til eggesalat. Så dill er veldig kjekt å ha. Ok. Nå ser jo jeg at nå har ikke jeg truffet helt på midten av i kassene, så nå blir det ikke sånn symmetrisk og fint da. Så det er jo litt dumt. Det er jo ikke det. Det går helt fint. Det går helt fint. Det viktigste er at det skal begynne å spire her. Det håper jeg jo virkelig at det gjør. Greit. Da lager vi en ranke i midten her. Dill og løk sammen, det gir nesten en litt sånn gammeldags kjøkkenhagefølelse. Og fordelen, det er at løkduften forvirrer skadedyr som angriper dill, mens dillen, den kan tiltrekke seg nyttedyr som spiser bladlus. Da får vi strø litt godt med frø oppi her. Og dill synes jeg er en veldig sånn enkel urt å få frem. Bare han får litt jord og litt gjødsel, så Og vann. Så virker han så fornøyd. Der. Der. Da hadde jeg satt det jeg skulle i kassene med løk. Så får vi håpe disse vil trives godt sammen. Så det er bare å vente og se. Og dette kalles samplanting, og det er en effektiv metode for å utnytte plass og øke avlingen i kjøkkenhagen. Så har man jo hansker da. Men det er bare det å huske å bruke dem. Nei, det er jo ren møkk. Da skal jeg gå og gjøre noen flere prosjekter her. Nå er det noen prosjekter å gjøre her. Nå har jeg fått fylt opp det hygelbedet ut på jordet her. Eller hullet i hagen. Så nå, mens vi venter på hva slags jord vi skal få oppi der,
Så tenkte jeg å gjøre litt andre ting. Jeg har noen kasser som jeg skal kunne ha blomster oppi. Så jeg tenkte å tømme de for jord. Og legge litt på nytt i grunnen der, litt kvist og rusk og rask som jeg har liggende, og så fylle jorda opp igjen. Og så med litt ringblomst og litt forskjellige blomster som alltid er fint å ha. Og veldig koselig om sommeren når det blomstrer. Men da skal jeg gå og gjøre det. Så enn så lenge, da håper jeg vi ses igjen. Jeg håper du liker det du ser. Og husk, vi blir alltid glad for en tommel opp. Takk til dere som abonnerer. Tusen takk. Og hvis du liker det du ser, så er du velkommen til å abonnere. Koster ingenting. Men vi setter veldig stor pris på det. Så da håper jeg vi ses i neste video. Og da skal vi prøve å være litt hviskere da. Så kanskje stemmen er litt mer i gang. Ok, ha det! Og mens vi har holdt på her ute, så følger nok musene godt med på hva vi gjør med disse prosjektene våre. For mus den kan faktisk gjøre overraskende mye skade i et drivhus. De gnager på små planter, spiser frø, lager ganger i jorda, og kan til og med finne på å lage reir i potter og kasser. Og har man virkelig uflaks, så kan de også gnage på ting, som vannslanger, isolasjon og annet utstyr. Men det virker nesten som de tenker, gratis buffet åpner snart igjen. Så vi prøver å holde litt orden her, før alt begynner å vokse skikkelig til her inne. For når man først har sådd masse frø, er det litt surt om noen små pelsdotter holder nattåpent i salatbaren. Det var svære, altså. De har koset seg fælt. 2 mus borte på 17. mai. Har ikke fått av meg all 17. mai-pynten enda. Det er jo skadedyr, og musefeller er faktisk lov å bruke. Så jeg tror jeg skal kvitte meg med musene. Finne et lurt sted å gjøre av dem, og så skal jeg sette opp de musefellene på nytt. For det kan jo være flere. Er det 2, så kan det være 3, 4. Og så feite de var. Hjelpes. Men jeg skjønner jo det da. Det er masse godt her på Lindaland å kose seg med. Ja, nei, men da skal jeg rydde bort musa, ja. Så hei så lenge.